Små til mellomstore gårdsdrifter ser seg nødt til å tenke nytt for å kunne overleve i det økonomiske klimaet. I flere norske byer det opprettet marked hvor bøndene selger varene sine direkte til sluttforbruker. Vi har blitt med på matreisen fra fjøs til forbruker. Her på Svartskog gård i Akershus driver ekteparet Hilde og Kristin gårdsdrift i liten skala. De leverer kjøtt til Reko-ringen, et initiativ der bonden selger direkte til forbrukere. De peker på norskprodusert mat som en viktig bidragsyter til et fremtidsrettet landbruk. Nei, altså det er jo, vi har jo noen utfordringer her på kloden med klima, og landbruk og matproduksjon er en viktig del av det. Og det å kunne utnytte de ressursene vi har her i Norge er veldig, veldig viktig. Ikke måtte transportere maten fra andre verdensdeler. Og så er det viktig at folk vet litt hva mat er, at de vet hvor den kommer fra, har et litt bevisst forhold til hva de spiser og hva de kjøper. For forbrukerne har jo veldig stor makt og innflytelse der. Små gårder som Svartskog er avhengig av initiativ som Reko-ringen for å kunne dekke kostnadene sine. Mellomledd er jo fordyrende, og det har ikke vi råd til, for da tar de på en måte bort vår fortjeneste. Og de er også avhengig av å kjøpe varene rimelig for at de skal ha sin fortjeneste, og da får ikke vi det til å gå rundt sånn som vi driver, da. Sånn som god velferd og begrenset antall dyr og god plass. Så vi selger alt direkte til sluttforbruker og er avhengig av det for å få økonomi i det, for å få det å gå rundt. Her på Sankthansøyen i Oslo arrangeres det annenhver søndag utlevering av lokalproduserte matvarer. Lene Stenberg, som leverer både kjøtt og egg, forteller at Reko-ringen hjelper dem å drive gården sin som de ønsker. Ressursbruken vår, da. Vi har ikke noe stor gård. Vi ønsker ikke å drive på en måte en fabrikk. Vi er opptatt av dyrevelferden, og da kan vi ikke levere på ordinært vis, for det koster mer å produsere enn det vi får betalt. FN har nylig lansert en rapport der de oppfordrer til å støtte opp om små og mellomstore bønder og lokal matproduksjon. Dette er sånn at bøndene skal få mer igjen for varene sine. Vi møter vaktheloppdretter Arne Fossen, som er opptatt av lokalprodusert mat. Det er ikke det viktig, vi må jo passe på det lokale. Vi må produsere vår egen mat, vi må transportere kort, og miljøet er viktig, og lokale arbeidsplasser. Tida vil vise om initiativ som Reko-ringen er kommet for å bli.